navn er Bjørn Sondre Hegar. Jeg jobber som teknisk ansvarlig i Tinn Energi og Fiber. Jeg heter Terje Forsmo, er leder for bredbåndsavdelingen i Tinn Energi og Fiber. Selskapet vårt, det er egentlig et gammelt elverk som ble stiftet i 1917, som har gått veien til det det er i dag, som vi både holder på med strøm, cellestrøm og fiber. Fibermarkedet i området her er preget av både eneboliger og fritidsboliger. Vi har ca. 2900 kunder i dag. Vi jobber i dag med et prosjekt i samarbeid med Hima. Vi skal blåse fiber fra anlegget, og det er ca. 12 kilometer. Løsningen vi har valgt for å levere fiber til Hima er mikrorør og mikrokabel fra Hexatronic. Hima-prosjektet på Rjukan er jo et spennende prosjekt da, for Rjukan. Det er jo verdens største landbaserte ørretoppdrett. Pluss at kommunen har også et prosjekt for å lage en 12 kilometer lang avfallsledning ut i Tinnsjøen, som det renser vannet fra Hima-produksjonen går ut da. Og for et lite samfunn som Rjukan, så blir det kanskje 40-50 arbeidsplasser. Vi valgte samarbeidspartner på dette prosjektet her på bakgrunn av gode produkter og priser og leveringstid. Der Hexatronic har utmerket seg på en veldig positiv måte. Totalopplevelsen til å jobbe med Hexatronic og løsningene som de har presentert har vært veldig bra. Det er aldri et problem å få svar på spørsmål som vi måtte ha i forhold til produktene eller leveringstid. Vi har en veldig positiv opplevelse av Hexatronic.